alle sammen. Er dere klare til å finne dagens hint? Hei, unnskyld, kan du bare være så snill og... Gi meg et hint! Dagens hint! Hei, Matteo! Hei! Hvor gøy at du vil hjelpe meg å finne disse hinta! Ja. Du er litt redd, ja? Ja! Ja? Ha på maska! Skal vi se! Det er skumle greier vi har fått tak i i dag. Ok, handa ned i første. Er du klar å ha den nedi her? Sånn. Hva er det her for noe? Kan du si noe om lukta? Er det noe som pølse eller noe? Jeg vet ikke. Lukter pølse. Gjør det? Ja. Artige pølser dere har her. Ok, jeg tror jeg torker handa di faktisk. Er du enig? Ja. Ja. Sånn. Her da. Nei, nå var du ute på. Nå er du inne. Ok, oi. Det må være... Oi! Hæ? Det er en termos eller noe sånt. Ja, for eksempel. Eller... Okay. Nei, oi, det er en brusboks. Yeah! Det var bra tippa. Er du klar? En, to, tre. Ah, det er spagetti. Ah, kjente du det så lett? Ja. Ok. Da spørs det for det her vi har fått tak i denne her tarantell. Nei. Det er sånn der lekegreie. Nei, vi var i dyreparken og fått den. Ja, har dere det? Ja. Ja. Det er noe lekesquish-greie. Ja, det er det. Er du klar for siste? Ja. Vinterplassene. Det er sånn, det er blevet sånn, tror jeg. Jeg vet ikke. Ja. Er det ikke? Hva kan du spise, kanskje? Hva er dette på nå? Det er isbitter eller sånn. Ja, kanskje det. Vet du hva som var dagens hint? Gi meg et hint! Dagens hint! Lignelsen om det store gjestebudet, Lukas 14. Jesus snakket ofte med disiplene gjennom noe som heter lignelser. En lignelse er en historie som forklarer et poeng Jesus vil ha frem. Lignelsen skal hjelpe oss til å forstå bedre det Jesus ville si til disiplene og til oss. Jesus fortalte en lignelse på en fest etter at gjestene hadde sagt til ham, «Salig er den som får sitte til bords i Guds rike!» Han sa altså at de som får sitte og spise god mat sammen med Gud i himmelen er veldig heldige. Da fortalte Jesus, det var en mann som ville holde et stort gjestebud, en stor fest. Mannen inviterte mange mennesker på festen. Og når dagen for festen hadde kommet, sendte mannen en av tjenerne sine ut for å fortelle de som var invitert at nå kunne de komme, for festen skulle snart starte. Men så skjedde det noe rart. Mange av gjestene kom med forskjellige unnskyldninger for at de ikke kunne komme likevel. En sa at han hadde kjøpt en tomt, og han måtte av sted for å se på den. En annen sa at han hadde kjøpt 5 nye okser som han måtte teste ut, så han kunne heller ikke komme. Enda en av gjestene fortalte at han skulle gifte seg akkurat den dagen, så han kunne heller ikke komme. Tjeneren gikk tilbake til mannen som skulle ha festen, og fortalte hva de andre hadde sagt. Da ble mannen sint og sa til tjeneren, at han skulle gå ut i byen igjen, på alle gater og alle torg, og be inn de fattige, syke, blinde og lamme. Tjeneren gjorde det mannen ville. Han gikk ut i byen og inviterte alle de syke og fattige til festen. Etter at tjeneren hadde gjort dette, gikk han tilbake til kongen og fortalte at det var enda plass til flere gjester. Da sa mannen at tjeneren skulle gå ut på veier og stier og be alle han møtte inn på fest. Mannen ville at huset skulle bli fullt av gjester og ha glede av den store festen. Med denne lignelsen ville Jesus si at alle som vil ha plass i himmelen kan få det. Alle som vil. Bare man tar imot invitasjonen og er klar til å gå når festen begynner. Festen er ikke bare for alle de som synes de får til alle ting her i livet, men også for de som gjør mange feil eller føler seg mislykket. Gud elsker alle mennesker og sier at alle som tror
skal få være med på himmelfesten, uansett hvor mye galt de har gjort i livet. Vær så god, kjør familiegruppe! Thank you.